I denne videoen skal vi se på hvordan vi går fra idémyldring til å danne et skjelett av overskrifter i den plattformen vi ønsker å publisere i. Jeg har til sammen laget 11 MOOC-studier, og 10 av de MOOC-studiene de har jeg bygd i plattformen Canvas. Så det kommer til å være eksempelet i denne videoen. Vi kommer til å ta utgangspunkt i denne modulen video, som jeg har laget i forbindelse med NetPed-studiet vårt, og jeg går fra de fleste av dere kjenner denne modulen fra tidligere. Nå skal vi se på hvordan praktisk kommer vi nå da fra dette over til en sidestruktur inne i Canvas. Og da vil jeg starte med å vise praktisk hvordan jeg gjør dette i Canvas. Jeg går inn på oversikter over moduler i Canvas, så nå skal jeg altså bygge en ny modul. Og jeg trykker på pluss i forhold til modul. Så må jeg gå inn og så må jeg skrive modulnavnet. Jeg kaller min modul 5 video, og så trykker jeg på legg til modul. Da legger den seg alltid på bunn, og jeg kan velge å dra den oppover i hierarkiet i forhold til andre moduler hvis jeg ønsker det. Nå er det på tide å lage en side, en overskrift som jeg skal overføre fra brainstormingsbildet mitt i PowerPoint inn i Canvas. Og hvis jeg skal lage en side, så går jeg inn på selve modulen, trykker på pluss, og så velger jeg her på drop-down-menyen en side, og så går jeg og velger opprett side, og så skriver jeg inn tittelen på siden. Og det er på en måte det jeg skal gjøre nå, overføre fra bildet over til Canvas. Jeg skriver nå velkommen til modul om video og trykker på legg til punkt. Og nå blir den lagt inn som en side under modul 5, og slik fortsetter jeg. Nå er jo dette en modul jeg allerede har laget, så til høyre så ser du idémyldringen min, og til venstre ser du sider som jeg senere opprettet i Canvas. Og nå kan vi jo ta en par sammenligninger da, og se hvordan vi finner ting fra læringsepisoder tilbake inn i kurset, hvordan ble det senest ut. Og rekkefølgen i bildet til høyre, det er ikke sikkert at de er satt i riktig rekkefølge, men hvis vi titter her, gode undervisningsvideoer, så finner vi den i forhold til, vi starter med på en måte å definere hva gode undervisningsvideoer er. Og når vi snakker om øverst på det neste, så ser vi jo, hva er Meyers prinsipper for multimediakommunikasjon, og den kjenner vi igjen også i Canvas-vinduet i forhold til dette. Jeg valgte å bygge opp teorien rundt en artikkel av Guyo, og den finner vi igjen her med How Video Production Affects Students' Engagement. Og den finner vi da tilbake inn her. Hvis jeg går litt lengre ned, så ser vi jo videre i forhold til teori at vi bygger på Jack Comey. Jack Comey bruker vi både i forhold til dette her i forhold til virkemidler i produksjonen av video, men vi finner den også i forhold til oppbygning. Og for å vise at vi ikke nødvendigvis tenker sekvensielt å begynne med, så kan vi se på storyboard. Den kom først inn i den tredje kolonnen vår for læringsepisoder, men vi valgte å legge det inn praktisk i kurset. Det er en vurdering som vi gjorde ettertid. Og her er det veldig sånn at det er veldig enkelt å dra ting i forhold til hverandre inne i Canvas. Så dette er en prosess der vi flytter om på ting og prøver å finne hva er den beste rekkefølgen å presentere ting i. Det er nesten alltid et argument for at noe skal foran det andre, men så til slutt så må vi gjøre et valg. Vi trakk tidlig fram at vi måtte snakke om ulike typer video, allerede i den første læringsepisoden her, men da må jeg gå ganske langt ned. Vi fant ut at vi lagde så mye innhold, så vi måtte på en måte lage det i tre. Og da må jeg gå inn i del 3 i oversikten over sider, så modulen har på en måte fått 4 moduler. Og hvis vi ser spesifikt her nede på ulike typer video, så har vi faktisk videreutviklet under prosessen å komme på enda flere typer video som vi ikke kom på når vi holdt på å brainstorme dette her. Dette med sjanger ser du nederst i kolonne 2 på læringsepisodene, og det valgte vi etter hvert å bruke mye av tiden på. Vi lagde på en måte vår egen sjangeridelning.
Så hvis du ser ned fra sjanger her, så skjedde veldig mye utviklingen ved å brainstorme dette her videre når vi kom til å definere alle disse sjangerne som du ser på skjermen nå med sine undersjangere. Hvis du ser i forhold til tredje kolonne om læringsepisoder, så valgte vi å skille ut også dette med produksjon av video. Altså noe av målet vårt her, det som studentene skal sitte igjen med, det å kunne vurdere og lage gode undervisningsvideoer. Og vi ville da hjelpe dem til å produsere dette innholdet. Og som du ser fra høyre til venstre her, så har vi tatt med mange av disse læringsepisodene inn når vi har lagd hovedoverskriftene inne i Canvas. Hvis vi ser på det fjerde læringsepisode-kolonnen her, så ser vi at vi også valgte å dele ut dette med å bearbeide og publisere for seg. Her går vi gjennom mange av de prosessene og de tingene vi må tenke gjennom i denne delen av prosessen publiseringen. Så ser vi også at vi vil i forhold til vurdering, så går vi inn og så ser vi på at vi vil at studentene også skal lage en oppgave. En oppgave der de skal lage videoer praktisk. Og det har vi da satt under vurdering, at de skal lage ulike typer video basert på sjanger. Vi har jo valgt å nummerere de forskjellige sidene våre, og da kan jeg jo si at denne nummereringen, så er som 5, 19, 0 og så videre, som du ser på skjermen, det kom først helt til slutt. Under produksjonsprosessen så forandrer vi på titlene, vi flytter sidene i forhold til hverandre og så videre. Så det kun når vi nærmer oss å være ferdig med et produkt, og vi egentlig slår oss selv på skuldra og sier at nå denne modulen ferdig, først på dette tidspunktet går vi inn og setter disse kapittelnummereringene. Jeg håper denne visuelle fremstillingen har vist deg hvordan vi i vår praksis går fra idédugnadsarket over til å lage overskriftssider i Canvas, som i utgangspunktet da er tomme. Det neste skrittet er at vi brainstormer hva hver enkelt side skal inneholde, men det skal vi komme tilbake til på de neste sidene i denne modulen.